Dagen derpå i Sandefjord. Spelerne har fri etter tapet mot Vålerenga, men kampen blir nok ikke husket for det sportslige. Det var jo da en situasjon hvor en frivillig vakt som holdt det på C-platået her, kom et rasistisk tilrop til Kamara på Vålerenga. Så det er jo en situasjon vi ikke ønsker å oppleve og ikke kan akseptere. Mannen har vært frivillig i klubben i flere år. Nå kommer han aldri inn på stadion igjen. Ja, vi har besluttet ganske kjapt med å ikke ønske han velkommen tilbake på vår arena. For to veker siden opplevde Kristiansund-spiller Amal Pellegrino rasisme under en kamp mot Ålesund. Det har derfor blitt startet en kampanje mot rasisme i norsk fotball, som ble markert for første gang i går. For det første synes jeg det er veldig trist, men det er jo spesielt at i en så sterk kampanjeperiode som norsk fotball har nå etter Pellegrino-saken, at vi får nok igjen. Det er overraskende. Politiet har i ettermiddag opprettet straffesak etter hendinga. Leieren i Sandefjord ser nå fremover. Det er jo selvfølgelig en situasjon vi skulle vært foruten, og det er det som er hovedpoenget. Og så er det fint at vi kanskje dette kan være med at vi kan stå enda mer samlet rundt dette fremover.